Ja, det vi ser her på Frosta, der Viken Gartneri og Grønne Folk har fått til, så vil jeg si det er en fantastisk reise og en fantastisk historie. Sitter du med en gründer i magen eller driver næring og du ønsker å utvide, så kom til oss. Vi sitter med lokal kompetanse og vi vil gjerne være med og utvikle bedriften din videre.